med å lage et tverrfaglig opplegg som omhandler fagene norsk, engelsk, naturfag og matematikk. Lag en ny samling. Legg til titler i samlingen din. Velg passende kapitler fra læremidlene dine. Dra deretter inn kapitlene. Legg til URL-linke av for eksempel videoer. Last opp egne filer, som for eksempel vurderingskriterier, prosjektbeskrivelse, rapportmal, eksempler osv.